kan så samføre meg om at jeg skal velge Janne Flotjen. Ja, takk han. Hine flokkene lover nekk til dette velet, og da tår det ikke å si hvordan vi skulle fortsette. Med det andre hørte vi formannen Folkeavlasjen si at Øtt skulle ha med skattelata. Da tår det ikke hvordan vi skulle betale om høyre. Ber det til? Nei, det blir ikke til. Det øker med hattelige fortsatt om 300 millioner, og da kører opp ned edgene. Janne flokken har bare tve konkrete vellifter som har vi fortsatt om å gjøre. Vi sier at vi skulle gjøre skatteomlegging, som gjør de fleste partnerfamiliene mellom 1500 kroner mer enn livet for romanen. Men vi tør å si at penger skal komme fra. Her og fremst sier vi at partnerpsykiatrien, bojelisten, han skal vekk. Det koster 4 millioner, og øynes utdragsla. Vi tør å si at penger skal komme fra. Her og fremst så viser vi at noen veier hvordan vi kunne skape vøkster, bære innenfor elvinna, innenfor kjære heimaflottan, og ikke oppkjøvervinne, og øyne hvordan vi skal rasjonalisere samfunnet i kommende ærene, så at vi får et størst kampbudskap og får hattelig vekk av fortjørelevne, og til Gjermann vil jeg velge Janne Flosch. Takk for det.